Leksjon 1. Informasjon om kollektivtransport. Informasjon på holdeplassene er ofte veldig nyttig. Ja, den kan veilede passasjerer om ruter og tidsplaner. Stor. Er det spesifikke tidspunkter jeg bør være oppmerksom på for rushtiden? Definitivt. Å kjenne topptider kan hjelpe deg å unngå overfylte busser eller tog. Det er nyttig. Det gjør det også morsommere å reise når det er mindre overfylt. Ja. Jeg sjekker alltid timeplanen før jeg drar ut. La oss sørge for å holde øye med transittoppdateringene under våre reiser. Avtalt. Det vil gjøre reisene våre jevnere og mer effektive. Jeg ser frem til å utforske byen med all denne informasjonen. Leksjon 2. Lokale parker. Vel, det er Bellwood nasjonalpark. Den er kjent for sine vakre stier og natur. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker å gå tur i naturen. Ja. Parken har stier for alle nivåer, slik at alle kan nyte den. Perfekt. Jeg vil kunne finne en sti som passer min erfaring. I tillegg er utsikten fra toppen fantastisk. Jeg gleder meg til å se dem. Naturen har alltid en måte å forfriske ånden på. La oss planlegge en dagstur for å utforske Bellwood sammen. Det vil jeg gjerne. Det vil være en flott flukt fra byen. Jeg gleder meg til å nyte litt tid utendørs med deg. Leksjon 3. Sosiale signaler. Smilende ansikt eller utskriftsglis etter bemerkningen deres kan indikere vennlighet. Ja, det er et viktig sosialt signal. Det hjelper å sette en positiv tone i samtaler. Nøyaktig. Det signaliserer at personen er imøtekommende, åpen. Jeg opplever at et ekte smil kan bryte isen i enhver situasjon. Absolutt. Det skaper en innbydende atmosfære og oppmuntrer til dialog. La oss huske å bruke disse signalene når vi møter nye mennesker. Definitivt. Det kan utgjøre en stor forskjell i hvordan vi får kontakt med andre. Jeg ser frem til å bruke disse tipsene i vår neste sosiale utflukt. Jeg også. Positive interaksjoner kan føre til gode vennskap. Leksjon 4. Suksess med middag. Ja, det gjorde jeg. Det tok litt lengre tid enn forventet, men jeg fant alt jeg trengte. Det er flott å høre. Hva lagde du til middag? Jeg bestemte meg for å prøve en ny oppskrift på stek med masse ferske grønnsaker og kylling. Det høres deilig ut. Klarte du å få tak i alle ingrediensene? Absolutt. Jeg fant til og med noen unike sauser for å gi ekstra smak. Jeg elsker når det er kreativt på kjøkkenet. Hva er din hemmelighet? Jeg tror at planlegging fremover gjorde en stor forskjell denne gangen. Det er en smart tilnærming. Det hjelper å unngå stress i siste liten. Nøyaktig. Jeg er spent på å se hvordan det blir. Leksjon 5. Reiseopplevelser. Å reise til utlandet har alltid vært et eventyr for meg. Hva med deg? Har det vært noe spennende i det siste? Jeg har vært i noen få land, men jeg vil utforske enda mer.
Det er fantastisk. Hvert land har sin egen unike kultur og opplevelser. Jeg er enig. Den siste turen jeg tok var til Italia, og den var uforglemmelig. Italia er fantastisk. Maten og historien er rett og slett utrolig. Ja. Jeg prøvde å lage pasta fra bunnen av etter den turen. Det høres gøy ut. Matlaging er en fin måte å gjenoppleve reiseminnet på. La oss planlegge en tur sammen en gang. Det ville vært så gøy. Leksjon 6. Turforberedelse. Ok, jeg skal sørge for å gjøre det før vi drar. Er det noe mer jeg bør vite før vi drar? Ja, sørg for å sjekke værmeldingen for destinasjonen vår. God idé. Det kan virkelig påvirke hva vi pakker. Det er også nyttig å ha et lokalt kart eller laste ned en app for navigering. Det er et godt tips. Å gå seg kan være ganske frustrerende. Nøyaktig. La oss også planlegge reiseruten vår for å maksimere tiden vår på å utforske. Jeg kan ikke vente. Planlegging fremover gjør at alt føles mer organisert. Vi skal ha en fantastisk tur sammen. Leksjon 7. Korrupsjonsproblemer. Korrupsjon er et alvorlig problem i mange land rundt om i verden. Ja, det undergraver virkelig tilliten til myndigheter og institusjoner. Det er flere forskjellige typer korrupsjon som kan forekomme. Absolutt. Bestikkelser og underslag er bare et par eksempler. Det er nedslående å se hvordan det påvirker hverdagsborgere. Ja, det kan føre til ulikhet og manglende tilgang til grunnleggende tjenester. Å håndtere korrupsjon krever sterkt lederskap og åpenhet. Jeg er enig. Bevissthet og utdanning er også avgjørende for å bekjempe disse problemene. La oss fortsette å diskutere dette emnet. Det er viktig for alle å forstå. Leksjon 8. Pendleopplevelse. Tok du bussen til jobb i dag? Ja, trafikken var så dårlig. Det tok mye lengre tid enn vanlig. Jeg kan tenke meg. Rushtid kan være så vanskelig. Absolutt. Jeg skulle ønske det fantes mer effektive kollektivtransportalternativer. Jeg er enig. Et pålitelig system vil gjøre pendlingen mye enklere. La oss håpe de forbedrer det snart. Det er viktig for så mange mennesker. I mellomtiden bør vi finne måte å gjøre pendlingene våre morsommere. Ja. Kanskje vi kan høre på podkastet eller lydbøker mens vi reiser. Flott idé. Det vil definitivt få tiden til å gå raskere. Leksjon 9. Ferdighetsutvikling. Det er viktig å utvikle ferdigheter regelmessig. Det høres ut som en god idé. Hvilke ferdigheter fokuserer du på? Jeg jobber med å forbedre kommunikasjons- og lederegenskaper. De er essensielle. De kan være til nytte for deg både privat og yrkesmessig. Nøyaktig. Jeg tror kontinuerlig læring er nøkkelen til vekst. Jeg fokuserer på min tidsstyring og organisasjonsevner. De er også verdifulle. De bidrar til å bli mer produktive.
La oss holde hverandre motiverte i vår ferdighetsutviklingsreise. Absolutt. Å dele fremgangen vår kan føre til enda mer forbedring. Leksjon 10. Strandplaner. Jeg vurderer å dra til stranden i helgen. Det høres flott ut. Har du noe imot om jeg blir med deg? Ikke i det hele tatt. Jo flere, jo bedre. Jeg gleder meg til å slappe av ved vannet og slikke litt sol. Nøyaktig. Det blir et fint avbrekk fra våre travle timeplaner. Har du noen konkrete planer for hva vi skal gjøre på stranden? Jeg tenkte vi kunne ta med litt snacks og kanskje spille sandvolleyball. Det høres gøy ut. Jeg elsker å være aktiv og nyte friluftsliv. La oss sørge for å pakke alt vi trenger for en perfekt dag. Leksjon 11. Bibliotekinnsikt. Jeg har virkelig lært mye av bibliotekbøkene jeg har lest nylig. Det er fantastisk. Hva slags bøker pleier du å låne? Jeg liker en blanding av skjønnlitteratur og sakprosa, hver tilbyr et annet perspektiv. Jeg er enig. Fiksjon lar deg rømme, men sakprosa gir verdifulle leksjoner. Nøyaktig. Jeg gjør det alltid et poeng å bringe bøkene tilbake i tide. Det er en god vane. Det sikrer at andre også kan glede seg over dem. I tillegg føles det givende å returnere bøker i tide, som å fullføre et lite oppdrag. Absolutt. Har du en favorittbok du har lest fra biblioteket? Ja, det er en som endret synet mitt på livet fullstendig. Leksjon 12. Strandbygging. Å tilbringe tid på stranden er alltid en forfriskende opplevelse, er det ikke? Absolutt. Det er noe magisk med lyden av bølgene og solen. Apropos det, har du noen tips til å bygge et solid sandslott? Ja, jeg har lært at nøkkelen er å bruke våt sand for bedre struktur. Det gir mening. Våt sand holder mye bedre sammen enn tørr sand. Nøyaktig. Å pakke sanden tett hjelper den å holde seg i form. Det skal jeg huske neste gang. Hva med å dekorere den? Skjell og tang kan sette en fin touch til sandslottet ditt. Det høres kreativt ut. Jeg elsker hvordan vi kan gjøre slottene våre unike. Leksjon 13. Yogarutine. Jeg har nylig begynt å inkludere yoga i rutinen min. Det er fantastisk. Hvor ofte trener du yoga hver uke? Jeg satser på 3 yogaøkter per uke for å opprettholde balanse og fleksibilitet. Det er et flott mål. Følger du noen spesifikk yogastil? Jeg liker hatha yoga for dens fokus på pust og justering. Hatha er fantastisk for nybegynnere. Det hjelper virkelig med mindfulness. Ja, jeg føler meg mer sentrert og avslappet etter hver økt. Det er det fine med yoga. Det styrker ikke bare kroppen, men også sinnet. Nøyaktig. Jeg oppfordrer alle til å prøve det minst 1 gang. Leksjon 14. Delt forståelse. Jeg er veldig glad for at vi er på samme side om dette prosjektet. Ja, det er viktig å ha felles mål fremover. Definitivt.
Og samarbeidet gjør hele prosessen smidigere og morsommere. Jeg kan ikke være mer enig. Når begge parter er på linje, blomstrer kreativiteten. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan synergi kan føre til fantastiske resultater. Så sant. Har du tenkt på hvordan vi kan implementere ideene våre? Ja, jeg tror det vil være fordelaktig å starte med en idédugnad. Det høres ut som en solid plan. Jeg er spent på å se hvor det fører oss. Jeg også. Sammen kan vi oppnå store ting og gjøre en reell innvirkning. Leksjon 15. Utforske sammen. Nylig dro jeg på eventyr med en vennegjeng. Det høres spennende ut. Hvor gikk dere alle sammen? Vi utforsket en nasjonalpark, og det var veldig gøy å oppdage nye stier. Jeg vedder. Det er noe spesielt med å utforske naturen med venner. Ja, å dele disse opplevelsene gjør dem enda mer minneverdige. Definitivt. Prøvde dere alle aktiviteter mens dere var der? Vi gikk fotturer og hadde til og med en piknik ved en vakker innsjø. Det høres idyllisk ut. Naturen har en måte å bringe mennesker nærmere hverandre. Nøyaktig. Det er utrolig hvor mye glede som kan komme fra slike enkle aktiviteter. Leksjon 16. Språk på universitetet. Å gå på universitetet kan være litt av en opplevelse, spesielt med språk. Ja, jeg har hørt at fransk er det offisielle undervisningsspråket ved mange institusjoner. Det er riktig. Men engelsk er også mye brukt, noe som gjør det enklere for mange. Det er interessant hvordan språk kan forme universitetsopplevelsen. Absolutt. Å være tospråklig kan åpne opp for så mange muligheter for studenter. Jeg er enig. Det hjelper med å forstå ulike perspektiver i utdanning. I tillegg forbedrer det kommunikasjonsferdighetene, som er avgjørende i dagens verden. Nøyaktig. Tror du å lære flere språk er avgjørende for å lykkes? Ja, jeg tror det utstyrer individer til å trives i et globalisert miljø. Leksjon 17. Hjemmeskatter. Jeg elsker å utforske forskjellige typer skatter når jeg dekorerer hjemmet mitt. Det er sant. Det er utrolig hvordan stoler, lamper og apparater kan forvandle et rom. Absolutt. Hvert stykke forteller en historie og tilfører karakter til miljøet ditt. Ja, og ikke glem bøker og poster, de bringer personlighet til et rom. Nøyaktig. Jeg liker alltid å vise favorittbøkene mine fremtredende i hyllene. Det er en god idé. Det inviterer til samtale og gjenspeiler dine interesser. Jeg elsker også å inkludere malerier for å skape en levende atmosfære. Ja, kunst har en måte å få et rom til å føles mer levende og innbydende. Hva med klær? Jeg tror de også kan forbedre den generelle innredningen. Leksjon 18. De spennende 1920 årene. 1920-tallet var en så fascinerende tid i historien, full av vendinger. Jeg er enig. Det var en epoke preget av betydelige kulturelle og sosiale endringer. Ja, tidens mote og musikk er spesielt spennende.
Definitivt. Jazzmusikk dukket opp og ble en definerende sjanger i det tiåret. Og la oss ikke glemme fremveksten av klaffkulturen, det var revolusjonerende. Absolutt. Kvinner begynte å uttrykke seg mer fritt i løpet av den tiden. Det er interessant hvordan samfunnsnormer ble utfordret så dristig. Ja. 1920-tallet satte virkelig scenen for fremtidige generasjoner. Hvem er din favoritthistoriske figur fra den tiden? Leksjon 19. Endre mønstre. Det er interessant hvordan samfunnsnormer rundt relasjoner kan endre seg over tid. Ja, historisk sett ble visse atferder ansett som ganske promiskuøse. Nøyaktig. Dette mønsteret har imidlertid snudd noe de siste årene. Det er fascinerende å se hvordan holdninger til forhold utvikler seg. Ja, folk blir mer åpne om kjærlighet og intimitet. Det er sant. Kommunikasjon og forståelse blir viktig. Jeg tror dette skiftet også reflekterer bredere endringer i samfunnet. Absolutt. Det er viktig å ha samtaler om disse temaene. Ja, å diskutere slike emner kan bidra til å bryte ned barrierer. Leksjon 20. Frokost bekvemmelighet. Jeg ble hyggelig overrasket over å finne at frokost er inkludert i romprisen. Det er veldig praktisk. Det gjør oppholdet enda morsommere. Ja, å starte dagen med en god frokost kan sette en positiv tone. Jeg er enig. Er det noen spesifikke elementer på frokostmenyen? De tilbyr et utvalg, inkludert frukt, bakverk og varme retter. Det høres deilig ut. Jeg elsker en solid frokost som gir energi til dagen min. Absolutt. Det er en fin måte å kickstarte morgenaktivitetene dine på. Jeg kan ikke vente med å prøve det. Det er alltid kjekt å ha alternativer. Ja, å dele frokost med venner gjør det enda bedre. Leksjon 21. Verdsettelse av naturen. Jeg sørger alltid for å bruke litt tid på å sette pris på naturens skjønnhet rundt oss. Samme her. Det er som et friskt pust som forringer sjelen. Nøyaktig. Bare det å være ute kan løfte humøret mitt og rense tankene mine. Ja, og jeg opplever at det hjelper meg å reflektere klarere over tankene mine. Naturen har en måte å sette alt i perspektiv, ikke sant? Absolutt. Jeg elsker hvordan hver sesong bringer sin egen unike sjarm. Høyre. De levende fargene om høsten er spesielt fantastiske. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er en perfekt tid for fotografering også. Ja, å fange disse øyeblikkene gjør dem enda mer spesielle. Leksjon 22. Feiring av prestasjoner. Store folkemengder kom ut for å se henne dagen etter. Det høres utrolig ut. Det må ha vært fantastisk å ha en slik støtte. Ja, og 2 dager senere var det en parade til hennes ære gjennom gatene. Wow! En parade er en flott måte å feire prestasjoner på. Det er det virkelig. Atmosfæren må ha vært elektrisk av spenning.
Jeg kan bare forestille meg gleden i ansiktet hennes under en så storslått feiring. Ja, det er et øyeblikk hun vil verne om for alltid, omgitt av fansen. Det er inspirerende å se hvordan hardt arbeid kan føre til en slik anerkjennelse. Definitivt. Hendelser som disse motiverer andre til å forfølge drømmene sine. Leksjon 23. Sette mål. Til å begynne med er det et godt mål å sette en uke til å fokusere på personlig vekst. Jeg er enig. Det er viktig å dedikere tid til selvforbedring. Tilbyr de gruppeøkter for motivasjon i løpet av den uken? Ja, gruppeøkter kan gi oppmuntring og ansvarlighet. Det er fantastisk. Å dele erfaringer gjør ofte reisen enklere. Absolutt. Det skaper en følelse av kameratskap blant deltakerne. I tillegg kan det å lære andre vekke nye ideer og perspektiver. Ja, det er fantastisk hvordan samarbeid kan øke personlig vekst. Jeg er spent på å se hvilken innsikt vi kan få fra disse øktene. Leksjon 24. Holde deg informert. Hvis vi finner informasjon, vil vi selvfølgelig varsle deg så snart vi kan. Det er betryggende. Det er viktig å holde seg oppdatert på relevante nyheter. Ja, spesielt når det kommer til beslutninger som berører oss alle. Jeg er enig. Tydelig kommunikasjon hjelper alle til å føle seg inkludert. Nøyaktig. Det er avgjørende for å bygge tillit og åpenhet i enhver situasjon. Og å vite at vi blir informert gjør at vi kan planlegge deretter. Ja, det gir oss mulighet til å ta beslutninger basert på de siste oppdateringene. Det setter jeg pris på. Det fremmer et samarbeidsmiljø. Definitivt. Å jobbe sammen forbedrer vår evne til å navigere i utfordringer. Leksjon 25. Drømmedestinasjoner. Disse destinasjonene er virkelig en flott flukt fra hverdagen. Det er det virkelig. Naturens skjønnhet kan være så forfriskende. Kanskje vi en dag kan gjøre drømmene våre om å besøke dem til virkelighet. Det ville jeg elsket. Å planlegge en tur sammen kan være et eventyr. Ja, å utforske nye steder skaper uforglemmelige minner. Absolutt. Det er utrolig hvordan reiser kan utvide horisonten vår. I tillegg gir det å prøve lokal mat enda et lag med nytelse. Ja, mat er en stor del av å oppleve ny kultur. Jeg kan allerede forestille meg moroa vi ville ha det å utforske og smake. Leksjon 26. Familiebånd. Søsteren min og jeg har alltid vært veldig sammensveiset som familie. Det er herlig. Det er så viktig å ha et sterkt familiebånd. Ja, vi deler mange erfaringer og støtter hverandre gjennom livet. Det er flott å ha noen som forstår deg så godt. Absolutt. Vi bruker ofte tid sammen, gjør morsomme aktiviteter. Det høres fantastisk ut. Hva liker dere best å gjøre sammen? Vi elsker å gå på kino eller prøve nye restauranter. Det er gode måter å skape varige minner på. Ja, og vi har også familiespillkvelder som alltid er fylt med latter. Leksjon 27. Familiestøtte.
Han tar meg med til arenaen for å skate, og det er alltid en flott tid. Det høres gøy ut. Skatting er en fantastisk måte å knytte bånd til familien. Ja, han hjelper også søsteren min med essays og oppgaver. Det er fint å ha noen som støtter din akademiske innsats. Han gjør læring morsomt, noe som er veldig viktig. Absolutt. Oppmuntring kan utgjøre en stor forskjell i motivasjon. I tillegg får han oss alltid til å le, noe som letter stemningen. Det er viktig. Latter bringer familien nærmere hverandre. Jeg setter pris på de øyeblikkene, de skaper et varmt familiemiljø. Leksjon 28. Smarte reisetips. Det er en smart idé å huske å fjerne eventuelle belter eller jakker før du går gjennom sikkerhetskontrollen. Ja, det fremskynder prosessen og gjør ting enklere for alle. Nøyaktig. Det er alltid best å være forberedt når du reiser. Jeg er enig. Små ting kan utgjøre en stor forskjell i flyplassopplevelsen. I tillegg reduserer det sjansene for å glemme gjenstander i sikkerhetsboksen. Absolutt. Å holde seg organisert er avgjørende under reise. Og det lar oss fokusere på å nyte reisen vår i stedet for å stresse. Ja, å nyte turen er det ultimate målet. Jeg kan ikke vente på vårt neste eventyr sammen. Leksjon 29. Sikkerhet først. Hva med sikkerhetshensyn mens vi er ute og utforsker? Det er alltid lurt å bo i godt opplyste områder og stole på instinktene dine. Absolutt. Å være bevisst på omgivelsene dine er avgjørende. Ja, og det er viktig å ha en plan i nødstilfeller. Høyre. Å holde nødkontakter tilgjengelig kan gi trygghet. Jeg er enig. Det er bedre å være forberedt enn å angre senere. Dessuten kan det å reise i grupper øke sikkerheten. Ja, det er styrke i antall, spesielt på ukjente steder. Jeg er glad vi diskuterer dette. Det er viktig for en morsom tur. Leksjon 30. Langturer og kunst. Jeg går ofte lange turer i naturen, de er så forfriskende og fredelige. Det høres deilig ut. Tar du deg tid til å male under disse turene? Jeg skulle ønske jeg kunne. Jeg beundrer de som kan male med akryl eller akvareller. Begge mediene har sin unike sjarm og skjønnhet. Ja, jeg har sett noen utrolige landskap laget med akvarell. De fanger essensen av naturen vakkert. Jeg kan forestille meg hvor avslappende det må være å male utendørs. Absolutt. Det er en fin måte å få kontakt med omgivelsene dine på. Kanskje jeg skulle prøve å male en dag. Det høres ut som en tilfredsstillende hobby. Leksjon 31. Koselig stue. La oss begynne med stuen. Vi trenger en koselig sofa for å gjøre den innbydende. Absolutt. En komfortabel sofa kan virkelig sette stemningen for avslappning. Og vi trenger definitivt et salongbord for å komplettere det, ikke sant? Ja, et salongbord er avgjørende for å holde drinker og snacks mens vi slapper av. Nøyaktig. Det er også et flott sted å vise frem noen dekorative gjenstander.
Jeg elsker ideen om å legge til noen planter for å få liv inn i rommet. Det høres fantastisk ut. Grønt kan virkelig forbedre atmosfæren. I tillegg bør vi vurdere belysningen. Mykt lys kan skape en koselig atmosfære. Ja, varm belysning gjør at stuen føles enda mer innbydende. Leksjon 32. Fordeler med hjemmetrening. Å sette opp et hjemmetreningsstudio kan være så vanskelig noen ganger, synes du ikke? Nøyaktig. Men når det er gjort, er det utrolig praktisk for daglige treningsøkter. Ja, å ha et hjemmetreningsstudio betyr at jeg kan trene når jeg vil uten å pendle. Det er en stor fordel. Det sparer tid og gjør det lettere å holde seg i form. Absolutt. I tillegg kan jeg velge utstyret som passer mine behov best. Ja, og det gir mer fleksibilitet i treningsrutinen min. Det er også fint å ha privatliv mens du trener hjemme. Definitivt. Det er noe frigjørende med å trene i ditt eget rom. Jeg er spent på å komme i gang med å lage mitt perfekte hjemmetreningsstudio. Leksjon 33. Stå fast. Jeg vil ikke være en del av revolusjonen deres. Jeg foretrekker min egen vei. Det er rettferdig. Alle har rett til å velge sin egen retning i livet. Nøyaktig. Til slutt vil du vite med uovertruffen sikkerhet at bare én ting betyr noe. Og det er å være tro mot deg selv og din tro. Ja, det er viktig å følge din egen overbevisning, uavhengig av mengden. Absolutt. Autentisitet fører til et mer tilfredsstillende liv. Jeg tror det er avgjørende å omfavne individualitet i dagens verden. Definitivt. Det gir folk mulighet til å uttrykke seg fullt ut. Jeg er glad for at vi kan diskutere slike meningsfulle emner åpent. Leksjon 34. Arrangementsplanlegging. Vi diskuterte arrangementet på fredag, og jeg tror vi er klare til å gå videre. Ja, alt er gjort. Jeg har forberedt noen materialer som vi trenger. Det er fantastisk. Jeg er glad for at alt går på skinner. Absolutt. Å ha en klar plan gjør utførelsen så mye enklere. Ja, og jeg tror det vil hjelpe oss å holde oss organisert gjennom hele prosessen. Nøyaktig. I tillegg vil det sikre at alle er på samme side. Jeg er spent på å se hvordan innsatsen vår vil gi resultater under arrangementet. Jeg også. Det er alltid flott å se planlegging bli til handling. La oss holde farten oppe og fullføre de siste detaljene. Leksjon 35. Dagssturspenning. Høres spennende ut. Hva med dag 2 av reiseruten vår? Dag 2 er planlagt for en dagstur på landsbygda. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker å utforske nye landskap. Ja, det vil være en flott flukt fra byens kjas og mas. Nøyaktig. Å tilbringe tid i naturen kan være så forfriskende. I tillegg kan vi pakke en piknik for å nyte mens vi er der. Jeg elsker piknik. De legger til et morsomt og avslappende element til enhver tur. Absolutt. Vi bør også ta med noen spill for å spille utendørs. Flott idé. Det vil gjøre dagen vår enda morsommere.